Derivasjon av produkt og brøk. Setning. Derivasjon av et produkt. La U og V være deriverbare funksjoner. For produktet f av x lik U gange V gjelder følgende derivasjonsregel. Den deriverte av f er U derivert V pluss U V derivert. Her kan vi ha en huskeregel, indianerfjær-huskeregel, nemlig at når vi deriverer et produkt, så blir det på denne måten indianerne med fjær på den første pluss indianerne med fjær på den andre. Dette er bare en visuell huskeregel. Altså, når vi har en funksjon på en produkt på denne formen, så er altså den deriverte av et sånt produkt lik dette her. Setning. Derivasjon av en brøk. La U og V være deriverbare funksjoner. For brøken f av x lik u delt på v, gjelder følgende derivasjonsregel. F derivert av x er lik u derivert v minus u v derivert delt på v i andre. Dette er en viktig derivasjonsregel. Eksempel på derivasjon av et produkt. Gitt funksjonen f av x lik 4x minus 3, 3x pluss 2, multiplisert. Oppgave A. Deriver funksjonen via produktregelen. Oppgave B. Deriver f av x først ved å multiplisere ut parentesene. Det som er poenget med denne oppgaven er at vi først skal bruke produktregelen, og deretter skal vi løse samme oppgave igjen, men på en annen måte, og vise at disse to gir samme svar. To måter, men samme svar. Løsning. Derivasjon av et produkt. Løsning A. Vi deriverer f av x via produktregelen. F derivert av x er lik derivert av f av x delt på dx, så nå har vi skrevet det med Leibniz-notasjon. Og det er altså dette som er vår modellfunksjon, eller funksjonen som vi skal derivere, som vi ser består av et produkt. Da ser vi at vi tar f av x her, og så setter vi f av x inn her nå. Altså, vi setter den der, inn dit nå, mellom parentesene. Og du ser vi har enda ikke derivert. Så ser vi at vi kaller den karen der for U, og den karen der for V. Sånn som vi har gjort her, at den første er U, og den andre er V. Da ser vi at dette her er på produktform. Nemlig UV-derivert. Da ser vi at vi kan bruke derivasjonsregelen for et produkt, som gir U-derivert V pluss UV-derivert. Det var den regelen vi hadde i en læresetning foran, som vi nå eksplisitt bruker oss av. Altså produktregelen for derivasjon. Vi har altså denne funksjonen her, som er på produktform, og den deriverte av den funksjonen er U gange V, fordi at vi har denne er lik U, og denne er lik V. Så denne er på U gange V. Og en derivert av denne er jo da lik denne her formel. Det viste vi i læresetning foran. Og da ser vi, nå setter vi inn her nå for U ved denne. Og så setter vi inn for V, som er denne. Og igjen, sett inn for U, som er denne. Og sett inn for V, som er denne. Da skal vi begynne å gjøre derivasjon. Og da ser vi at 4x minus 3, den deriverte av det, er bare 4. Og den der skal vi ikke gjøre noe med, så den er grei. Pluss. Så skal den der være uendret, så det blir bare 4x minus 3, den skal vi ikke gjøre noe med, men vi skal ha v derivert.
Og derivert av 3x pluss 2 er bare 3. Så bruker vi den distributive lov og tar 4 ganger 3x og pluss 4 ganger 2. Og tilsvarende her 3 ganger 4x og 3 ganger 3. Da får vi den første blir 12x pluss 4 ganger 2 er 8. Pluss 4x ganger 3 er 12x, og så er det minus 3 ganger 3 er 9. Så samler vi like ledd. Denne og denne er lik og får 24x. Så ser vi at 8 minus 9 er minus 1. Konklusjon. 24x minus 1. Altså, den deriverte av denne funksjonen, som er på produktform u ganger v, så er den deriverte lik 24x minus 1. Så dette er funksjonen, og da er stigningstallet, altså den deriverte for en gitt x, gitt ved denne funksjonen. Løsning B. Vi multipliserer ut parentesene. Da har vi først funksjonen f av x, som er lik 4x minus 3 ganger 3x pluss 2, så bruker vi den distributive lov, som gir da 4x ganger 3x. Vi bruker altså den distributive lov, som gir 4x ganger 3x, og så den ganger den gir 4x ganger 2. Så er det minus 3 ganger 3x, som er den, og så til slutt minus 3x ganger 2. Som er denne. Da ser vi at vi får på den der så får vi da 12x i andre. Denne blir 8x. Den her, den blir 9x. Og den der blir minus 6. Det vi nå har gjort, og det vi nå kan gjøre, å samle sammen disse, blir minus x. Da blir det her 12x i andre. For disse her da er like ledd som kan samles sammen til minus x, og så minus 6 til slutt. Det vi nå har gjort er bare å omskrive denne funksjonen her på denne formen her nå. Og nå, etter at vi har brukt den distributive lov, så kan vi bare bruke hovedregelen for derivasjon. Så nå starter vi først derivasjon. Nå kan vi derivere via regneregelen i ligning 4-7, som er, altså hvis vi har en funksjon på formen a gang x igjen til, så er altså dens deriverte lik n gange a gange x igjen minus 1, altså gå en etasje ned om du vil. Dette er som det vi tidligere refererte til som hovedregelen for derivasjon. Altså den deriverte av f av x, som vi kan skrive på Leibniz-notasjon på denne måten, der vi har en deriverte av f av x, derivert med hensyn på x. Og der altså moderfunksjonen er denne. Men som vi da har vist, kan skrives på denne formen. Det viste vi i forrige slide. Og da kan vi gjøre en vanlig derivasjon, for da ser vi at denne blir, toeren går ned, og vi får 2x, 2 minus 1. Den deriverte av x er bare 1, altså minus x er da minus 1. Og den deriverte av minus 6 er bare pluss 0. Da får vi 2 ganger 12 er 24x, minus 1, sånn som dette. Og det er det akkurat samme svaret som vi hadde med den andre metoden. Altså konklusjon. Vi har to metoder som gir samme svar. Samme svar. Den ene så brukte vi derivasjonsregelen for et produkt. Og det andre så brukte vi da bare å skrive ut funksjonen, og deretter brukte vi bare hovedregelen. Begge metodene fungerer, og begge metodene ga samme svar.